er bøksla øst i trøa og fikk ku og sau og geit. Fjøs og hus og heim og 15 mæling jord. Strauk er beina stopp på loftet åten Ane, ja de veit. Ane tausa opp i gården hen i fjor. Og så sette jeg meg på kanten der hun Ane låg og sa: «Det er vakkert ver om dagen», sa jeg. «Ja, det er riktig bra», sa hun Ane ned i senga og lo. Mens jeg setter, sier hun Ane, «Huff, du setter vel som meint», og så bekka jeg meg ned på lite grann. Og så sier jeg: «Nå er trøa plassen ferdig så omtrent. Det som mangler er ei kjerring med forstand. Det blir mye å styr og stell med, både sau og geit og ku. Det blir larv i vår alene», sier jeg. «Det trenger du da ikke du», sa hun Ane ned i senga og lo. Og så sier jeg åten Ane: «Er du hogga til å flytt og bli konno bort i trøa heim hos meg? Det er best å få det fra seg gjort, for en dag han blir for støtt. Og jeg tenkte ikke spør noen annen er enn deg. Og jeg synes det er rettast å få presten til å lys. Hva du synes du? Jeg synes at du må da ikke ligge og frys.» Opp på fjellen sa hun Ane og lo.